Alfred. I've synthesized a cure in Langstrom's lab. Now I just need to find him. Any idea where he may be hiding? He's not in control of his actions. He could be anywhere. No one knows this city better than you, Master Bruce. You'll find him. Oh, yay, you got me! Hey, Marcus, vilken dag kan det dag? Ja, oh, nej, torsdag. Okej. Okay. Ah, kan då. That's another one of the militia's lieutenants out of the picture. Scans are running a blank on the militia's APCs, sir. They'll be on high alert after losing one of their number. They can't hide forever. The rioters have taken the firefighters hostage and gone to ground. Across the city, I'll hunt them down and make them pay. All of them. I'm going to find the missing firefighter and Drescher. If I don't, they'll kill him. Ah,
I didn't expect to see anyone, least of all you. Hi. You were the last person to see the chief. I was trapped when the truck crashed. I could feel the flames around my feet. My boots. I will. Don't go anywhere. An officer is coming for you. Level 2? Talk about. Still breathing? Good idea. Fy fader, jeg har alle. Jeg har 10 unarmed som etter meg nå. Pokker. Mira. Jail. Vi måste... Oj, jag har 67 waypoints där, Marcus. Bra. Vad sa du då? Är de okej? Ja, fint. Jag har 90? You didn't think a lot of wow. Captain. They trust you. Jag har grejt mig så bra utan att jag... I know you would do anything. Vi bägge det, kanske.
even if that meant Vi sa jo, vi var jo snakket om at vi hadde husket å ta på Arkham Knight. Kan du ikke hende? Ja, det kan vi godt gjøre. Vi var litt eldre. Ja, bare vent litt. Nå kommer du hjem her litt dårlig bare. Takk, pappa. Ok, Markus, hva sa du igjen? Jeg tror kanskje vi kan bruke datteren hans inn i dette? Jeg kan prøve å søke på Batman Arkham Knight kan... Firefly... Nei, ikke Firefly, men... Kan. Jeg mener, vi trenger ikke å bruke... Vi kan jo lage en annet navn på henne og det. Bruke etternavn hans da, men... Jeg vet ikke om etternavn hans også. Han heter Chief Underhill. Ja. Så vi kan med andre ord bruke smart, hva? Han heter Underhill, så da heldigvis, det står jo nemlig, navnet står jo der. Å, jeg så ikke det, jeg. Pluss når du går på bio, så ser du... Å, da står det. Ok. Altså, character bio. Jeg skjønner hva du mener. Bra. Så jeg ikke ville ikke sagt det, var det ikke du ville hørt, men så bare sier på det. Da ville jeg sagt det. Hvor er den? Hva da nå? Nei, det prøver å lete etter. Jeg leter etter den siste checkpointen i Margani Island. Oi, den har jeg funnet, tror jeg. Ja, du har sikkert funnet av de meste. Jeg har litt problemer. Det er just da, jeg måtte jo gå mange steder på å finne Riddler Field og sånn. Ja, hei. Jeg glemte det, jeg fant den. Bravo. Pappa? Da er den store sjokoladeting... Da er den store Nutella-greia tom. Men vi har en til. Vi har en line og sånn. Eller så kan vi bare kjøpe i Frankrike, da. Men jeg sier, hvis du lar en skurk gjøre sånn at du beholder jobben med det og hjelper deg for brand og sånn, det kaller jeg ikke for kriminellt egentlig. Tonight. That means something. Yeah. A guilty conscience. But thanks. Let's go, Chief. Oh, God. This is
really happening. Try and make sure the men don't find out. I want to be the one who tells them. You're right. They deserve that much. I hate these mindless inanities. It is beneath my brilliance to be cooped up with one so clearly insane. You're gonna be in here for a long time, Blackfire. Child, these bars cannot hold me. When the time comes, God will dissolve them like the hot wax of a candle, and I will be free. I'd keep praying if I were you. Oh, I will. I'll pray for everything, for all the lost children. Så jag har slain Batman. I'll do one special just for you. Okej. Nu har precis för mig jag ska finna bomben. Så, hur många har jag en? Åh, fy sör, jag har en halvdel. Jag har bara 36%. I'm going to continue disarming the militia's explosives. There's one planted right next to the botanical gardens. They'll throw everything they have at you, sir. Taking that mask off was a big... Ja, ja, vi har hört det förr. Tack. Ja, det är ett nytt, syns jag. Kommer upp igen, så bara har man mer att dricka. Okej. Power winch to trigger a controlled explosion. Congratulations, sir. Bomb destroyed.
Jeg bare leder meg slå deg, Slade. Jeg kan ei tagmobil. Markus, hvis du hadde kjempet, hadde du tatt Slade egentlig? Hæ? Jeg har ikke tatt Slade ennå. Ok, jeg bare lurte, fordi jeg kommer kanskje gi deg et tips nå. Du vet det, det er noe stedet der du ser, det er når du skal ta en av militia hideout, ikke sant? Ja. Jeg prøver å si at, prøv å finne en liten hjemmested hos deg selv, og prøv å lock deg og Slade innen der, til en liten corner, da kan de kanskje skyte missiler på deg og sånn. Eller ta de andre våpnene sine på deg. Da kan du direkte skyte opp den hele tiden. Nei, det er akkurat som Arkham Knight, jeg har alltid gjemt meg når jeg sitter her. Jeg pleier ikke å gjemme meg hvis jeg har ikke lite liv, var det jeg? Det er eneste da jeg gjemmer meg. Nei, vet du, jeg synes det er lettere, fordi, husk, de skyter jo etter meg så mye, at det er egentlig fint å gjøre meg litt strategisk. Ja. Herregud, du må jo være det med Red Hood, du må være... Nei, jeg tror Arkham Knight. Du er nødt til å være med de fleste, så Batman er egentlig strategisk når det gjelder de fleste, husk det. Ja, ok, det er sant. Kanskje jeg prøver å gjøre det. Man må ha litt, bruke hjernen litt, vet du. Ja. Ikke bare muskler. Muskler trenger hjerner også. Mhm. Og da er jeg på en sånn muskler egentlig som du er med en måte sånn hjerne egentlig. Jeg? Ja, jeg. Det er liksom som du er Murray, jeg er slå... Nei, jeg. Du er Bentley? Ja. Ja, tenk på det. Hvorfor tenkte jeg på det før? Nei, sånn er det. Og jeg kan tenke kjempe-kjapt i kombo og sånn. Ja, men pluss, du driver nesten og tenker bare når du skal juve løs på Arkham Knight. Ja. Det er fleste ganger jeg tenker du har juve løs, du bruker nesten å slåss mye mer med skulken enn jeg. Bare hold meg unna, jeg er redd for å bli skulken. Ja, hva? Og så... Ja. Nei, hva pappa snakker med? Ok, hva sa vi igjen, Markus? Hva vi sa igjen, ja. Vi snakket om det der med... Mens jeg går bare strategisk rundt, jeg bare tenker... Hvordan kan du strategisk, så jeg blir drept? Ok, jeg må være det ene der. Jeg synes du skulle... En gang? Ja, det var sånn jeg gjør det. Det er et spill, Markus. Ikke hva på det, men det er et spill jeg alltid tenker strategisk. Og det er faktisk Uncharted, nei, ikke Uncharted, sorry. Jeg mener Tomb Raider, et spill som jeg har da. Herregud, jeg måtte tenke skikkelig masse strategisk der, altså. Ja, fordi det der hjelper ikke med rå styrke. Nei, ikke tale om, Markus. Prøv å ta en fyr alene, du får 10 andre fyr etter deg med en gang. Eller 20 eller 30 av dem, Markus. Kan være grunnen derfor er det litt god med stand off også, egentlig? Ha, kanskje han spiller Tomb Raider igjen? Det er mange kostymer jeg liker, egentlig. Hvis jeg har jo denne sinne pass også. Åh, jeg må behøve å finne ut det, sånn. The militia have deployed one of the devices near Grand Avenue. Time for a little bomb disposal. Okay, I må jo må... Hva helt store... Hvis du ting som kan slå deg ned veldig fort, egentlig, Markus, hva heter det igjen? Hva de... Hæ? Du vet de store tingene som Arkham Knight hadde. Da blir du kjemme med han. Og den første, som du... Jeg sa til deg første gangen, og du ikke fortsatt ikke husker? Nei, men hva heter han på det, mener jeg? Cloudburst? Var det det du mente? Nei, det er selve... Hva heter det? Selveste device... Ikke device, men selveste Cloudburst eller noe sånt. Men hva heter de andre tanks som han har som ikke vil knuse våpen, som bare vil ta bakover? Som vi kan ta den på? Åja, som vi ikke kunne knuse i det hele tatt? Vi måtte bruke dynamit? Var det den? Ja, den ja. Excavator heter den. Ok, jeg bare durte.
있는데. Hva, når jeg slår, så tenker jeg bare alltid tenk på hva jeg må gjøre egentlig. Ja, fordi du kan ikke slå... du kan ikke bruke muskler der. Det vet du. Ja, det vet jeg. To trigger a controlled explosion. I need to disarm the explosive planted beside the Bank of Gotham Kingston branch. They won't stop me. Hacking now, sir. Sir, a considerable number. Huh? Oh. I knew that I was Richard Roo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 
Power winch to trigger a controlled explosion. Good work, Master Bruce. Threat removed. They're just drones, Dark Knight. When you face me, you'll have to cope with a manned machine. There's an explosive in the Port Adams container yard. I can't leave it operational. They won't make it easy for you, Master Bruce. Sorry. Establishing the remote
de vil ikke stoppe mig. Åh ja, choppers. De vil kanskje stoppe mig. Åh, mister. Okay. Dette blir vanskelig. Payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. Three bombs remaining. I won't leave them operational. That's a nice car, Batman. It's just missing a few racing stripes. Alfred, there's an explosive located in Riker Heights. They'll send reinforcements, sir. Good luck. Jeg ser litt på ordene, tror du det aldri jeg følte når Batman og Bruce var ute så lenge som det der lenger, Marcus? Ja, han er ikke. Jeg vet ikke for å finne ut egentlig. Fighting number. 24! Nå tuller du altså! 24! Er det ikke det der? Taking
payload is exposed, I can use the power winch to trigger a controlled explosion. Two bombs left. No one holds Gotham hostage. Well, no one gets away with it, sir. Not about brute force, not about numbers. To beat the Bat, you just gotta be good enough. Wow, for this... Hi, Marcus, for dette her... Tror du det må være det helt bedre Batman egentlig for å beseire han egentlig? For å beseire Batman, tror du det nesten mulig? Mulig å beseire han? Ja. Men det finnes egentlig en måte, vet du? Jeg så på noe, og jeg tror okay. Batman fortalte at Batman egentlig hadde nesten en måte for å beseire seg selv. Hva? Hadde han? Hva hører jeg? Faktisk, kanskje Batman egentlig, jeg tror ikke det er så veldig mye kjent at Batman har noe i tilfellet han skulle beseire seg selv, da. Hvis det skulle... Noe som... Men det var i hvert fall én, da, én YouTube-video der, da jeg så at det handlet om hvordan han beseirer Justice League, pluss han! Wow! Jeg tror du må egentlig, for å gjøre det, må du distrahere han. Distrahere han bare... nå skjønner jeg hvordan! Nå skjønner jeg hvordan! Så, for eksempel, han er litt sentimental, husk det, så enten bruker vi... gisler? Eller noe? Du kan kanskje egentlig få ham fokusert på det. Da glemmer jo han at det kan han ikke tenke på at det kan være en felle. Nei. Eller foreldrene hans. Ja! Hei. Vent litt. Hvis vi gjorde det sånn da, Marcus, at Batman liksom så foreldrene hans, og de var helt ekte. Og hvis de lurer når de gjør noe de ikke ville, da ville han kanskje bli sur, tror jeg. Wow! Hva se. Hey! I didn't tell you to come. No helicopters here, please no! Dragon offline! Mamba down! Target strike! This is not gonna be enough to stop me. Okay, maybe the missile will. Taking fire. Er litt funny når du tenker på at Two-Face ikke heller tror på at Bruce Wayne faktisk er Batman. Det er litt kult da. Og det er egentlig bra. Ja. Da ville Harvey kanskje komme ut og sagt, what? Jeg tror han ville bare klandre da. It was your fault, Bruce! It was your fault! Når du ser godt etter, så vet du hvordan det er. Men også må vi gjøre sånn altså, at hans detektor må ikke funke heller, Markus, for ellers kan han se det. Hva da? Batman har jo detektor mot, ikke sant? Så da vil han se at det er bombe. Nemlig hvis han... ja. Mye av de der redningsmannskapene å gjøre.
Og jeg nullet dem. Ja, jeg har jo fortsatt ting å gjøre, så jeg tror jeg bare går og henter. Payload is exposed. I can. One explosive device left to deal with. The militia's grip on Gotham is loosening. You did some damage the first time we met. I'm looking forward to. Men hur mycket har du igen av ting att göra? Väldigt många så kan jag checka. Jeg har igjen Firefly, Meshebombe, Melissa Kjøretøy, og... Og med okay, Bell... Ok, så jeg bare lurer... Du vet at det hjelper å gå ned og... Bare gå ned og der du sjekker prosenten og se hvor mye du har igjen? Ja, jeg har igjen Firefly, Meshebombe... Det er ikke det jeg lurer på, jeg mener hvor mange... Hvor mange og jeg har 92,5. Nei, ikke prosenten din. Du kan, vet at du kan sjekke av hvor mange av oppdragene du har tatt av Simichens. Ja, jeg ser det. Jeg har tatt 78% av bombene. Og 5... Åh, Sebastian, jeg spør ikke om prosenten og sånt. Jeg spør ikke om hvem du har... Vent, har du en Firefly? Ja. Hva har jeg tatt? Jeg vender meg den her. Jeg synes den er gøy, jeg så. Jeg er litt enig at det er gøy. Jeg vet ikke hvorfor jeg hadde stått sist. Jeg har ikke gjort det noen ganger før, så jeg vil gjøre det egentlig. Vent! Vent et øyeblikk! Jeg må lede til bombene! Haha! Ja, men Sebastian, jeg mener for eksempel dette, at jeg har tre igjen. Av Farmikens. Hvor mye har du? Jeg har fem igjen, ja. Har du fem? Ja. Oi. Ah, nei, ja. Vi bare tar alle god tid. Det synes jeg vi trenger ikke konkurrere om, egentlig. Hva sa du? Det konkurrerer jeg ikke noe om, altså, synes jeg. Nei, jeg tar meg god tid. Det har jeg gjort hele tiden. Jeg gidder ikke å konkurrere om å bli fått ferdig. Nå egentlig, vi bør egentlig begynne å gjøre det. Ellers ja. Så stresser vi oss bare oppå hele tiden. Så da kan vi si meg slutt å stoppe funket lettere også. Nå husker jeg også at jeg har en i Side Missions også! Mr. Freeze! Vent, har du også han? Nei, jeg har ikke tatt han! Ikke jeg heller! Åh, kult! Da var vi like der, ja. Det var han, synes du?
Jeg tar denne her i Bleak Island først, jeg. Eller nei, unnskyld, ikke Bleak Island, i Founders Island først, jeg. Så kan jeg gå etter Mr. Freeze. Ja, da kan jeg gå etter Mr. Freeze etterpå, ja. Ja, jeg må bare for å finne mer bomber igjen, Marte. Ikke kan bli enkelt. Hvis jeg ikke finner den, så kan jeg se på akkremiter våre. Hvis du ikke hva? Hvis jeg ikke finner flere bomber igjen, så kan jeg bare for å finne hjelp av... Ja, riktig! Du leter de bommene! Ja, ja, nå har jeg funnet dem. Jeg bare letter rundt. Jeg gidder ikke å gi han Erna og den der, altså. Nei, jeg mener jo at siste biten er ikke gutter lenger, mener jeg. Jeg har en bombe igjen, jeg. Ja, jeg har... La meg se på min. Jeg har en bombe også igjen også. Ja, du også. Nice. Ok, det er i hvert fall kanskje ikke denne veien her, så jeg går til en annen. Jeg lurer på, hvor pass lenge tror du en sånn bil som det der koster egentlig, Markus? Vent litt, jeg kan sjekke hvor mye støt. Jeg tenker jeg kan gå til... Åh, fy søren, jeg tenker jeg kan gå til Bleak Island! Hvor du finner denne bomben her, Markus? Vent, mangler du en bombe i Bleak Island? Ja! Ja, men da kunne vi jo sjekke der da, hvor du mangler den. Ja, jeg har problemet, det viser ikke på mappen min. Ikke på mappen da! Sebastian, du husker på Side Mission, da kan du sjekke hvor mye av hvor du har, hvor? Ja, jeg har igjen... En bombe igjen, da tar jeg igjen på Bleak Island. Andre har jeg fem. Og det ser du på Side Mission. Mhm. Nemlig, det er det jeg gjør. For å se hva jeg har igjen. På noen av de Side Missionene. Ok, bomber. Hvor er du? Ikke det at han kommer til å svarte deg da. Sann nok, Markus, men jeg ville bare si det. Ok. Mamma? Vet du, jeg hadde tenkt ikke å gjøre det, men jeg tror jeg kommer til å spare Deathstroke igjen. Han er jo litt morsom da, å gjøre. En skikkelig sånn klodbørstank, det er jo det du får ikke, det er eneste gang du får gjort det mot han er jo da. Hva sa du? Jeg hørte ikke det tok av. Du får ikke gjort en Cloudburst Tank-kampen om igjen, så er jo det eneste gang du får gjort det er mot Deathstroke, og det er jo morsomt. Det er det. Så hvorfor ikke spare? Jeg kommer bare til å ta den jeg kommer til å finne siste bomben, så kommer du spare av egentlig. Ja, det er det jeg råder deg til, for herregud, det er jo egentlig morsomt å slå mot han. Det er det. Vent nå litt, jeg tror jeg kan ha glemt. Vet du, det dumme er, han hadde glemt noe mye om Mr. Freeze, jeg bare tenkte jeg skal ta han senere, men nå som jeg ser at jeg ikke kommer så mye igjen, så nå er jeg nødt til å ta han. Jeg synes at det er litt riktig mens jeg fortsatt har Deathstroke der ute. Ja, hvis du har lyst til å gjøre Mr. Freeze, kan du gjøre noe også da? Så sånn, det er det jeg skal gjøre. Ok, da kan vi litt også. Har du lyst til å gjøre det selv nå? Ja, problemet. Ja, jeg må gjøre det også. Ja, godt poeng. Å nei, jeg skal bare glemme Mr. Freeze i banen. Eller nei da, jeg kan ikke bare gjøre det. Det ville være dumt hvis noen gjorde det da. Ja, om du ikke gjorde den. Herregud. Da ville jeg faktisk følt meg litt dum egentlig. Si meg ekstra... Hæ? Da ville jeg faktisk følt meg litt dum da hvis jeg ikke gjorde det. Nemlig, det er det. Hva er fiksen med de sidebanene hvis du ikke gjør dem? Jeg er enig. Og hvorfor kjøp... Da bruker du så penger for 169 kroner bare egentlig. For det er ingenting. Nemlig!
Maja, det er en kniv, da. Eller, nei, eller ja, du gjorde... Ja, du brukte en penger på season pass for ingenting. Ja, ikke sant? Du altså. Ja. Men du brukte dine penger på en ekstra audition, du. Men ja, og jeg lasta den ned for ingenting. Jep. Sir, I know one would be hard pushed ever to call Gotham Clement, but icebergs. Oh, this isn't the weather, Alfred. I feared as much. As well as battling the cold, there's a deployment of militia troops aboard the boat. I have a feeling they'll object to your presence. I'll win them over. What's that? Åh, æsj, jeg tror en av dem klødde seg i baken. Ja, det så jeg også egentlig. Ok, der. Jeg så det også. Kul da, men at de er sånne medics. Det er det. Ok, hvor er den medicen? Herregud, hvor... Det vet du, det viser jo hvor vanskelig det... Herregud, Sebastian, vet du hva som skjedde? Jeg skulle på aldri egentlig gjøre så hindre en medic å bruke. Så hvis eksplodert, bruker jeg opp den noen. Men vet du hva jeg gjorde? Jeg landet rett oppå han! Marcus! Ja, men det var rett for meg. Jeg visste ikke at jeg ville ved et uheld, men miste balansen og komme. Hoppe rett oppå han! Da gjør jeg slå han. Help me! Oh crap. Skikkelig duser, altså! Yeah, it's nothing. Herregud. Dette kommer til å bli så gøy. Nothing went wrong, they just... I wanted, to punch you! I'm not the Arkham Knight. This is impersonal, and I do not retreat after a setback. I will end this, Bat, before the break of dawn. Kaboom! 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 The ship's on lockdown. I need to find the security control. Det er rart du finner bare en tracker når du skal gjøre den freezing bane, den freezing DLC egentlig. At du har hva?
Du finner bare først en tracker, egentlig. Ja, men det jo... Eller så bare... Time to get inside. Det litt kult å ha Ben Avivo og Nora også er det, egentlig. Vel, han er jo verdens beste detektiv, da. Åh, nei, fuck, jeg hadde så lite liv, det så jeg ikke! Jeg hadde fullt liv hele tiden, jeg. Ja, men du... Men jeg... Men jeg ble jo angrepet veldig mye, skjønner du, så... Jeg ble jo oppfølgelig, så... Jeg vet men... det, jeg. Men... Men nå litt! Ja! Nå kan jo jeg egentlig gjøre jo den der metoden min på nytt. Så ordentlig gjort. Okay. Nå som jeg fant ut hvordan jeg kunne gjøre det. Jeg vet ikke hvordan var det ikke, men jeg får lyst til å se på sexstammer. På Google, egentlig. Se på... Vent. Vil du se på jenter nå? Jeg vet ikke hvorfor jeg plutselig har lyst til å gjøre det. Skal jeg... Hvis du virkelig vil se på jenter, så... Kan jeg... Jeg kan bare søke... Jeg kan bare søke det på Google, da, så... Det spiller ingen rolle hvis ikke jeg får det, eller ikke. Så på sånn, det var nesten jeg ville... Wow, det så vært veldig kul. Color. Kul. Sånn, nå kan jeg roe meg ned og ta hånd om den. Og ta hånd om vaktene, og uten å slå ned